skal visjonærere, konserndrag med norsk uttale og bøying av ord og slikt. For vi vet at mange, spesielt utlendinger, kan ha problem med det norske språket. Norsk et unikt språk, men i likhet med alle andre språk i verden, det mye jeg må være klar over for å kunne det skikkelig og unngå misforståelser. Nei, vi har ikke humle. Det veldig vanskelig å tro på den. Har ikke hummel. Hummel! Hummel! Nei, vi har ikke det heller, men vi har et veldig godt tilbud på bønner. Bønner? Ser du bønnerne dine? Nei. Norske konsonanter er ch-lyden den vanskeligste, som i kysse og kjenne. I dag det mange som bytter ch-lyden om med ch-lyden. Ch-lyden kan trolig tape på grunn av at det vanskelig å uttale den. Ettersom det mange norske ungdommer og yngre voksne i dag som bruker ch-lyden framfor ch-lyden. Og dette kan føre til at ch-lyden kan forsvinne. Konsonantgrupper, altså flere konsonanter som kommer etterkvarende uten vokal mellom, skaper problemer for folk med morsmål der en alltid klarer å ha vokal mellom konsonantene. Østasiske språk klarer ikke alltid å skille mellom R og L, og bruker enten den ene lyden eller den andre. På kinesisk restaurant kan du bli spurt om melis, men da det mener «mein, mein, please». Du får lammelord. Lammelord? Lammelord! Kom bak disken her. Hva er det? Legg deg ned. Ok. Som finnes i språket fra før. Biltur, for eksempel, en sammensetning av ordene bil og tur. For folk med norsk som morsmål er dette selvsagt. At alle disse ordene tyder det de gjør. Men det ikke en selvfølge i alle andre språk. Det mange romanske språk, som fransk, som dette ikke en selvfølge i. Men det flere uttrykk med preposisjoner. Dette et problem for de som skal skrive, for de kan dele opp ord slik at det ikke verker logisk i sammenhengen det er satt opp i. Det dette vi kaller særskriving, for eksempel lammelår og lammelår, som har to vidt forskjellige betydninger. Marty! Marty! Ja, ostehøvel! For folk som skal lære norsk er Y og U. Dette gjør at jeg ikke alltid klarer å skille i uttalen av ord som lus og lys, for eksempel. Dette mye mer påfallende enn tonefallet for folk med norsk som morsmål. Det også norske som ikke legger noe merke til dette i forhold til dialekt.